This is wow. Og, men jeg brukte Vifro for at det skulle bli litt mer sånn. Det var jo veldig teatralsk, og jeg var jo 19 år gammel, og jeg syntes at det var morsomt. Og veldig sånn, og sto veldig under hele intervjuet, og veldig sånn fakta og sånn. Og du får gjøre mer, hva skulle du si, troverdig, eller mer vanvittig egentlig. Provosere mest mulig. Jeg ble arrestert januar 1993. Det er helt klart at jeg ga et intervju til Trønder i BT. Og at han da helt innlysende har gått til politiet og gitt politiet min adresse, slik at de kunne arrestere meg. For deretter å trykke intervjuet uten at jeg kunne si meg imot det i BT. Det var altså like trykken samme ettermiddag eller kveld når jeg ble arrestert. Det er klinkende glad på.